hvis vi skal fortsette å reise, hvilket vi kommer å gjøre, så må vi kanskje også forandre litt holdning til visse ting. Det er jo et paradigmeskifte i forhold til bærekrafttankegangen, og turistene blir mer og mer bevisste over konsekvensene. Så for oss er det jo veldig viktig å synliggjøre rollen som reiselivet har i nettopp dette. At hva kan vi gjøre? Hvordan kan vi leve av reiselivet? Resenærer for eksempel til Norge kanskje sakta ned litt, som vi sier, stanna litt lenger i Norge. Men for å kunne gjøre det betyr det at vi må ha mer å tilby de. Reiselivsstudentene våre kanskje mer er innforbi det vi kan kalle en livsstil. At man ønsker være med og bidra til dette bærekraftige samfunnet med stolthet. Ta del av denne utfordringen og disse dilemmaene som er knyttet til reiseliv.